Yes, da vi i gang. God morgen alle sammen, eller for de enkelte som står opp ekstra tidlig, så god formiddag. Først av alt så har jeg lyst til å benytte meg muligheten til å takke alle som ville stille opp og komme her og se på oss i dag. Og ikke minst takke for oppholdet vi har hatt der i Risør. Even var litt inne på det. Denne uken her så har vi bodd rundt i forskjellige hjem og fått se hva denne charmerende byen har å tilby. Selv om det ikke har vært det peneste været. Vi vil gjerne starte med å presentere oss selv. Vi er et... Vi er et team som en uke nå har jobbet sammen om denne casen. Vi har med oss Lisa fra Produktdesign, og så er vi resten har gått på skolen på A, Universitetet i Agder og Høgskolen Kristiania på innovasjon og entreprenørskap. Mandag morgen fikk vi oppgaven vi skulle jobbe med gjennom uken. Hvordan blir vi kjent? Dette er et spørsmål som man kan tolke på mange forskjellige måter, men som alle her i salen vet, eller forhåpentligvis vet, så har Risør 300 års byjubileum neste år. Og Risør kommune har satt seg noen mål om hvordan vi skal bli bedre kjent med hverandre. Og ikke minst de som flytter hit og kommer hit til oss. For å oppnå kommunens ambisjoner om å skape noe som både er inkluderende, lekent og solid, så har vi nødt til å spørre folket her og skaffe oss innsikt om hva beboerne i Risør tenker. Lars her skal gå dypere inn på prosessen vi har gått gjennom denne uken her, og fortell litt. Ja, så for at dere skal forstå våre beslutninger, skal ta med dere gjennom våre reise. Så først fikk vi problemstillingen, da måtte vi forstå den. Så vi gikk rundt i byen Risør og snakket med folket, der vi fikk masse informasjon. Og... om deres utfordringer og hva som kan gjøres bedre her i Risør. Med den informasjonen så tok vi med til kontoret igjen og begynte å samle informasjon og finne ut hva er fellesnevnerne. Og det var det er lite å finne på her for ungdom. Så med en sånn fellesnavner kunne vi begynne å finne masse antakelser og grunner for akkurat dette problemet. Det neste steget i prosessen var å definere hovedproblemet for hvorfor det så lite å finne på. Og da fant vi opp en fiktiv person som heter Fritjof, og det ga oss masse innblikk i hva ideen vår kunne være. Gjennom brainstorm så fikk vi mye informasjon på hvordan vi skal forme ideen. Og det gjorde utgangspunktet til vår første idé. Fordi ikke lenge etter at vi fant opp den første ideen, så måtte vi gå litt tilbake i prosessen for å begynne på nytt. Men med at vi fant masse informasjon, så gikk det bra. Og vår nye idé, det var en kombinasjon av entreprenørskap og ungdom. Når vi så på hvordan vi kunne hjelpe Risør og knytte både de som bor her og de som besøker byen mer sammen, så fant vi ikke en løsning som baserte seg på selve feiringen av 300-årsjubileumet her i Risør. Men vi fant en løsning som fokuserer på å ta Risør med inn i de 300 neste årene. Løsningen vi fant er en intensiv startup-uke for ungdomsskole og videregående elever for hele Norge her i Risør. Vi vil involvere både Skift og Kristiania, og vi vil bruke de som konsulenter i prosessen, for å kunne hjelpe og dele kunnskap med deltakerne i startup-uka. Vi vil også involvere lokale bedrifter og næringsliv. På denne måten så vinner alle. De unge får økt kunnskap, Skift og Kristiania får lære av å lære bort, og næringslivet her i Risør får ny innsikt og økt kunnskap. I tillegg til kunnskap om startups, økosystemet her i Risør, salg og hvordan bedrifter fungerer,
så har vi lyst til å arrangere arrangementer på ettermiddager og kvelder for deltakerne. Så de vil få vært på båttur, gå på fisketur, bade, gå på kino og bruke byen og virkelig få sett byen og bli kjent med hverandre. UGA skal resultere i at de unge deltakerne starter opp pop-up shops her i Risør, enten i leidlokaler eller på stands. UGA skal fremme entreprenørskapsånden, og det skal bringe unge meninger og ungt liv til byen. Vi ser på sommeren som perfekt årstid for å arrangere denne campen her på, ettersom det kommer inn mange familier, turister og hytteeier inn til byen, som betyr økte muligheter og flere potensielle kunder. Se for deg Fritjof her. Han er 14 år gammel, og han bor i Risør. Han gleder seg til sommeren, og mange av hans venner har begynt å få sommerjobber, og han kunne selv tenkt seg å ha litt penger å rutte med. Fritjof, sine foreldre, foreslår startup-uka her i Risør, og han ser at han både har mulighet til å lære og tjene litt penger, samtidig som han har det sosialt og gøy. Det er både inkluderende, lekent og solid. Risør trenger entreprenørskap her for å kunne bevare denne her vakre byen, og samtidig som han tar vare på befolkningen og de som besøker byen her. Så vi har laget en sånn brukreise for Fritjof. Så det starter med at Fritjof gleder seg til sommerferie. Han synes at ferien er litt lang når vennene hans reiser bort og ønsker å tjene litt penger til et nytt skateboard. Foreldrene hans forteller om en ny pop-up camp som har startet i Risør, og Fritjof ser muligheten til å tjene penger og samtidig få nye venner. Familien setter seg ned og melder Fritjof på denne campen. Så her er vår prototype, som er et eksempel til hvordan et program kan se ut under denne campen. Det vil også være inkludert busstur til Risør fra storbyene rundt i landet, som er da søndag kveld og fredag ettermiddag. Så det som skjer da er at ungdommene kommer og blir kjent på mandagen, setter sammen i grupper og finner litt ut av hva de har lyst til å lage da, som en sånn type bedrift. Så hver dag så møtes de og jobber med valg av bedrift, og så får de også besøk av andre bedrifter som setter opp workshops for disse ungdommene da. Så kan de også føle litt på hvordan det er å arbeide i en bedrift. Det er inkludert lunsj og middag hver eneste dag, så dette trenger ikke ungdommene å tenke på. I tillegg så er det aktiviteter sånn som ribbtur med bading, også vannski og båttur. Så da får ungdommene også se litt Risør fra kysten. Og så er det også tur til stranden og bade midt på tirsdagen. Og da får også ungdommene føle litt på at de har sommerferie og får brukt varmen da. Så er det også tur til kinoen her i Risør, så får de brukt kinoen. Og så er det disco på torsdagen som er den siste liten happening før de skal ha stand på fredagen. Hva får Fritjof og kommunen ut av det her? For at Fritjof, som ikke har noe å gjøre om sommeren, har plutselig da et fritidsaktivitet som får ham til å bli mer aktiv, i tillegg til å bli mer kjent for et praktisk innsikt på hvordan det er å drive et forretning. Og i tillegg så får han også venner innenfor byen, som han ikke har hatt muligheten til å bli kjent med, og utenfor byen, for eksempel turister som kommer innom til byen. Og kommunen Risør, og da ungdommene blir kjent med byen, i tillegg til den rike historien de har, og bedriftene får muligheten til å markedsføre seg på en ny måte til ungdommene og foreldrene, til turister eller hytteeiere. Og de som er her i byen og besøker får muligheten til å være en del av samfunnet i stedet for å være inn og ut. Ja, og slik er da vår forretningsmodell. Vi har jo da en del kostnader som må dekkes. Lønnskostnader, leie, mat, transport og rekvisitt. Mens
jobben skal da bli gjort av skiftentreprenør og Kristiania, mens inntektene våre kommer sannsynlig fra kontingenten som foreldrene må betale. Det er en liten andel, men det må gjøres for at det skal gå rundt, i tillegg til at bedriftene får da muligheten til å reklamere seg selv. Og her kan vi jo ikke gjøre helt alene. Derfor har vi tenkt å ta med oss Innovasjons-Norge, Risør kommune, skoler i Risør, til å være med og promotere selve konseptet, i tillegg til å hjelpe med kostnadene. Mens frivillige organisasjoner og ungt entreprenørskap kan da være med å bidra med kunnskap, slik at de får mer innsikt av den teorien i tillegg til den praksisen. Mens de viktigste av alle blir da lokale bedrifter. For at de bedriftene der har et innsikt, de har drevet med dette her over lengre tid. Som for eksempel hvis vi tar med oss en restaurant her i Risør, de får da muligheten til å gå med de ungdommer som har lyst til å drive en restaurant, og så lærer de opp i løpet av uka hvordan de skal drive et restaurant. Og så på slutten av uken, så får de muligheten til å gjøre det helt ærlig. Men det er ikke bare restauranter vi tenker, men det er også for eksempel kunstnere får muligheten til å gjøre det samme, og båtbyggere, og så og mye mer. Avslutningsvis så kan vi konkludere med at vi har en sterk tro på unge nyskapende hjerner. Og det at vi er villige til å satse på unge entreprenører, sånn som dere unge her oppe, andre unge Risør og ellers rundt i landet. Et start-up-camp som dette vil bidra til å skape flere gode, trygge relasjoner, generere nye verdiskapende ideer og forhåpentligvis skape nye arbeidsplasser i Risør. La oss ta med Risør inn i 300 nye gode år. Takk for oppmerksomheten.